Takk, president. Regjeringens justispolitikk har ført til stor usikkerhet både hos politi, domstoler og i kriminalomsorgen. Samtidig som regjeringen har levert et forslag til budsjett som domstolsadministrasjonen mener innebærer et tilpassingsbehov i 2023 i størrelsesorden 120 millioner kroner, så fastholder statsråden at regjeringen vil reversere domstolsreformen. Hvordan ser statsråden for seg at domstolene skal gjennomføre en reversering med de økonomiske rammene regjeringen legger opp til? Statsråden Mehl. President, som jeg har opplyst om flere ganger, så har vi hatt nå en bred høring på regjeringens forslag om å gå tilbake til den tidligere domstolstrukturen. Det har vært en veldig god runde. Vi har gått bredt ut til alle som ønsker å si noe om det rundt i hele landet, for det er viktig for regjeringen å lytte til folk og få innspill, i motsetning til hva forrige regjering gjorde da man gjennomførte sentralisering i blant annet domstolene og politiet. Vi har fått inn omtrent 400 høringssvar, og det er viktig at vi behandler de på en skikkelig og god måte, så den prosessen er vi i gang med nå. Og så registrerer jeg at representanten i sitt spørsmål kritiserer regjeringens justispolitikk i bredt, både politiet, domstolene og kriminalomsorgen, og setter det i sammenheng med budsjett. Og det er en krevende budsjettsituasjon for mange nå. Vi er i en høykonjunktur i norsk økonomi. Vi har lav arbeidsledighet, tilsvarende høy lønn- og prisvekst. Vi har forstyrrelser i forsyningskjedene på grunn av blant annet krigen i Ukraina og følger av koronapandemien. Og vi har jo en situasjon hvor Norges Bank har økt renten og anslår at renta kommer til å gå opp mer fremover. Derfor ønsker regjeringen å legge stor vekt på trygg økonomisk styring. Og for justissektoren så er det jo ekstremt viktig at vi nå har stabilitet, at vi styrker beredskapen i politiet, at vi styrker det nære politiet i hele landet, at vi har mer synlig og tilgjengelig politi. Derfor så stusser jeg over at Høyre i sitt alternative budsjett har valgt å legge inn kutt i politiet på til sammen nesten 380 millioner kroner, etter det jeg kan lese fra de dokumentene, og i kriminalomsorgen på over 100 millioner kroner, utifra det som ligger å finne i Høyres alternative budsjett. Så for denne regjeringen har vi vært veldig opptatt av å sikre trygghet for beredskapen og andre arbeidsplasser, og alle de viktige prinsippene vi skal ivareta i justissektoren, blant annet rettssikkerhet, god straffegjennomføring og tilgjengelighet for tjenestene i hele landet. Stensland. Ja, takk, president. Det hjelper jo ikke med mer penger og mer fart når retningen er feil. Det er jo noe av utfordringen med den politikken som nå føres. Og en av de tingene som vi reagerer på er jo dette med at en vil føre bevilgningene til domstolsadministrasjonen inn på et eget kapittel. Og det vil jo svekke domstolen sin uavhengighet, og det vil jo øke den politiske styringen over domstolene. Og det er også i strid med det som ble forutsatt da domstoladministrasjonen, det var jo nærmest konsensus rundt det, og sånn som det har vært de siste 20 årene. Jeg lurer på om statsråden har vurdert hvordan domstolens uavhengighet blir påvirket av regjeringens forslag om å føre bevilgningene inn på et eget kapittel. Statsråd Mehl. President, det å opprette et eget budsjettkapittel for domstoladministrasjonen, det gjør at det rett og slett blir enklere å få oversikt over hvilke utgifter som benyttes til administrasjon og til fellesutgifter for domstolene, og hvilke som ligger i den posten som skal gå til domstolens driftsbudsjett. Og så har regjeringen foreslått at det skal være en mulighet til å overføre midler mellom de to postene, uten at man må be Stortinget spesielt om det. Det gjør at vi fortsatt får fleksibilitet mellom de to postene, og jeg kan ikke se at det forslaget påvirker domstolenes uavhengighet. Og så kan jeg også bemerke at domstoladministrasjonen har også tidligere hatt sitt eget budsjettkapittel, og hvis man går tilbake til den innstillingen hvor det ble besluttet å slå de sammen, som var fra 2018, proposisjon 1 S 2017-2018, så kan man også lese at formålet bak den sammenslåingen ikke knyttet seg til spørsmålet om domstolenes uavhengighet. Stensland. Men, takk, president. En annen ting som jeg stusser på, og som egentlig er rart at jeg må stå her og kommentere, president, det er jo det faktum at det står i regjeringens proposisjon at en skal kutte 14, eller var det 18, det er ikke så farlig hvor mange det var, dommerfullmektigstillinger. Så her går en altså inn på detaljnivå og styre hvordan en skal sette opp og bemanne domstolene rundt omkring i landet.
Er ikke det også et inngrep i domstolenes uavhengighet, og er ikke det noe som er i strid med tankene bak domstolsadministrasjonen? Og er det ikke sånn at styret i domstolsadministrasjonen er satt til å forvalte nettopp disse spørsmålene uten detaljstyring fra storting eller regjering? Statsråd Mehl. Under forrige regjering så ble det satt ned en domstolkommisjon som blant annet la fram forslag om sentralisering av domstolene. Det var Senterpartiet veldig uenig i, at det var et godt forslag, og det ble jo heller ikke vedtatt til slutt. Men domstolkommisjonen kom også med en god del andre vurderinger, og noen av de er det nyttig å se hen til, blant annet at de sa noe i retning av at det var litt for mye bruk av dommerfullmektiger i domstolene, og at det var for mange enedommerembeter, altså domstoler med kun én embetsdommer og kanskje én fullmektig i tillegg. Derfor så var det viktig for Senterpartiet og Arbeiderpartiet i regjering så fort vi kom inn, å bevilge mer penger til flere embetsdommere, sånn at vi kunne få det på plass i stedet for dommerfullmektiger. Vi satte av 20 millioner til det allerede i budsjettet for 2022. De videreføres i 2023, og det betyr at vi kan ha noen færre dommerfullmektiger fordi vi nå har fått flere dommere.